Hei alle sammen. I denne videoen så vil jeg snakke litt om NATO, og om Norge kan klare seg uten NATO, altså om Norge kan overleve uten NATO. Grunnen til at jeg vil snakke om det er selvsagt det som holder på å skje i Europa og USA akkurat nå. Det er veldig usikkert hva som kommer til å skje med NATO. Så da tenkte jeg at det er på tide å snakke litt om Norge og NATO. For NATO har vært fundamentet, grunnsteinen, grunnlaget for norsk sikkerhet. Altså hele tanken bak å forsvare Norge har vært bygget på NATO, og spesielt USA. Så USA har vært utrolig viktige for Norge etter andre verdenskrig. Men for å forstå dette litt bedre, så tenkte jeg at vi kunne snakke litt om historien. Hvordan Norge klarte seg uten NATO før andre verdenskrig. Så vi skal begynne med da Norge ble et selvstendig land fra Sverige i 1905. Og helt ifra begynnelsen så ville Norge være et nøytralt land. Så for Norge så var det viktig at vi ikke ble blandet inn i det Storbritannia, Frankrike, Tyskland, Russland gjorde. Vi ville være et selvstendig land, men vi ville også være et nøytralt land. Så vi var redde for at vi skulle bli blandet inn i mange ulike konflikter i Europa. Og tankegangen, altså hvordan man tenkte, var at Norge ligger så langt opp i nord at stormaktene ikke kommer til å bry seg om Norge. De kommer ikke til å prioritere Norge i en konflikt. Så man tenkte at nøytralitet var den beste måten å forsvare Norge på. Så kom første verdenskrig, som var den første virkelige prøven av nøytralitetspolitikken. Kunne Norge være nøytrale under en så stor krig i Europa og i verden? Og svaret var ja, men så vidt. For Norge ble kalt for den nøytrale allierte. Så selv om Norge formelt var nøytrale, vi sa at vi ikke ville støtte noen. Vi ville ikke støtte de sentrale maktene, altså Tyskland og Østerrike-Ungarn, og vi ville heller ikke støtte de allierte maktene, altså Frankrike og Storbritannia. Så Norge gikk inn for å være nøytrale, men i praksis så ble vi en nøytral alliert. Vi handlet mer med Storbritannia, og vi passet mest på at vi ikke skulle gjøre noe som gjorde Storbritannia sure. Så i praksis så hjalp vi Storbritannia i første verdenskrig, men vi ble ikke dratt inn i krigen formelt. Så Norge klarte så vidt å holde seg nøytrale i første verdenskrig. Så vi kan si at den første prøven av nøytralitetspolitikken til Norge hadde suksess. Altså, vi klarte å holde oss nøytrale og ikke bli dratt inn i en stormaktskonflikt i Europa. Så har vi mellomkrigstida, som er tida mellom første verdenskrig og andre verdenskrig, som er litt komplisert, men vi kan si at i 1920-åra så prøver Norge å fortsette å holde på nøytralitetspolitikken. Vi knytter oss veldig til Folkeforbundet, så Folkeforbundet var en slags forgjenger, altså noe som kom før FN, de Forente Stater. Så hadde man Folkeforbundet i et håp om at dette her kunne sikre
sikre at man aldri fikk en sånn grusom verdenskrig igjen. Og dette synes Norge, som en liten stat, var en kjempegod idé. Så vi prøvde virkelig å satse tungt på Folkeforbundet, og satse også på nedrustningsavtaler. Så et litt vanskelig ord, nedrustningsavtaler. Det betyr at man får mindre våpen, altså at i stedet for å kjøpe mer skytevåpen og tanks og så videre, så kvitter man seg med dette sammen. Man lager avtaler som sier at vi skal ha mindre tanks, vi skal ha mindre skytevåpen, vi skal ha mindre våpen generelt. Slik at, ja, tanken er at verden skal bli tryggere ved at man har mindre våpen, alle makter har mindre våpen, og dermed er det mindre sannsynlig at noen prøver å angripe en annen stat. Og hvis det høres veldig optimistisk og idealistisk ut, så var det også kanskje det. Det funket ikke så veldig bra, og noe av grunnen til at Norge gjorde det i 1920-årene var på grunn av økonomiske kriser. Så 1920-årene var veldig vanskelige for Norge økonomisk, som i praksis gjorde at Norge ikke hadde ekstra ressurser til å bruke på militæret. Og da satset vi heller på en sånn idealistisk tanke om Folkeforbundet. Og det funket fryktelig dårlig, som vi skal se senere. Men først vil jeg bare også poengtere at selv om Norge var nøytrale også i denne perioden, så var det en tanke om at Storbritannia kom til å beskytte Norge. Og dette var bygget på en idé om at Storbritannia ikke kunne la noen andre stormakter i Europa ta Norge, okkupere Norge. Fordi det ville være en stor utfordring for Storbritannia som en maritim makt, altså båter. Storbritannia sin militærmakt var bygget på at de hadde en bedre marine, bedre båter, mer båter enn andre land. Men hvis noen fikk ta Norge, så har de plutselig en lang kyst som retter seg mot Storbritannia. Og dette tenkte man at Storbritannia aldri ville la skje. Så derfor måtte Storbritannia beskytte Norge. Det var sånn man tenkte i Norge på denne tida. Så kommer 1930-åra. Den økonomiske krisen fortsetter, blir verre. Man får den store depresjonen. Handel mellom makter går ned, i tillegg til at det blir mye mindre sikkert i Europa. Og det skyldes særlig Tyskland og Hitler. Så Hitler kommer til makten i begynnelsen av 1930-årene, og begynner med en gang å ruste opp. Og ruste opp betyr at han kjøper mer våpen, han kjøper mer tanks, han øker ressursene til det tyske militæret, som gikk imot fredsavtalen etter første verdenskrig, Versailles-traktaten. Så Tyskland og Hitler brydde seg ikke lenger om Versailles-traktaten. I tillegg så begynte Tyskland å ekspandere. Først så tok de Rhinland, som er et område i Tyskland med mye industri, så de kastet bort de allierte troppene, Frankrike og Storbritannia, og tok tilbake Rhinland. Og så tok de Østerrike i 1938. De presset på Tsjekkoslovakia, som førte til denne her München-avtalen, der Tsjekkoslovakia ble delt, før de tok hele Tsjekkoslovakia i 1939. Så i denne perioden så var det åpenbart at Tyskland kom til å ekspandere, og at det ikke lenger var trygt for Norge.
Vi hadde ikke lenger råd til å være idealister, altså denne her tanken om at Folkeforbundet skulle sikre fred, og at man skulle få nedbygging av forsvar, nedrustningsavtaler, at man ikke trengte å satse like sterkt på forsvar. Vel, i 1930-årene så man at dette var helt urealistisk. Så nå ble det plutselig veldig viktig for Norge å satse på militæret igjen. Problemet var at Norge hadde satset veldig lite på militæret over en lang periode. Norge hadde brukt lite penger på militæret, og det ble et problem nå. For nå måtte man skaffe våpen kjapt. Men slik tenkte alle statene i Europa. Alle statene i Europa ville kjøpe våpen. Så det var rett og slett vanskelig å kjøpe nok våpen for Norge i denne perioden. Og det skulle få grusomme konsekvenser i 1940. 9. april så angrep Tyskland Norge. Og vi fikk hjelp av Storbritannia og Frankrike i en liten periode, men så angrep Tyskland også Frankrike, og da trakk Storbritannia og Frankrike ut troppene sine for å beskytte Frankrike. Så Norge var ikke førsteprioriteten til Storbritannia. Og Tyskland okkuperte Norge under hele andre verdenskrig. Og det ble åpenbart for Norge at nøytralitetspolitikken hadde feilet, og Storbritannia var ikke sterke nok til å beskytte Norge. Og dette hadde store konsekvenser for norsk utenrikspolitikk og norsk sikkerhetspolitikk, hvordan vi skulle holde oss ute fra kriger og holde Norge trygt fra land som ville erobre, okkupere Norge. Så som et lite land med grense til Russland, som ligger nærme Tyskland, Storbritannia, vi ligger mellom tre slike makter, og også USA med Atlanterhavet, så ligger Norge litt, hva skal jeg si? Vi ligger veldig strategisk til med en lang kyst. Lite folketall, så det er, for Norge er det viktig å ha hjelp fra andre makter for å beskytte landet. Så etter andre verdenskrig så var det åpenbart at vi trengte noe for å beskytte Norge, for å holde Norge trygt. Og da var det to mulige løsninger. En løsning var en sånn forsvarsallianse mellom de nordiske landene, det vil si Danmark, Norge, Sverige og Finland. Det var en mulighet. Den andre muligheten var å ta Norge inn i NATO sammen med USA, Storbritannia og en rekke andre europeiske makter. Og på grunn av ulikheter med Sverige ville på en måte fortsette mer med denne her nøytralitetspolitikken. Sverige hadde lykkes med nøytralitetspolitikk i andre verdenskrig. Sverige ble ikke okkupert, de klarte å holde seg ute av andre verdenskrig. Det var ikke Norge og Danmark interessert i. Vi ble okkupert av Tyskland under andre verdenskrig. Så både Norge og Danmark gikk inn i NATO, mens Finland skrev under på en slags avtale med Sovjetunionen. Og det var heller ikke Norge og Danmark interessert i. Så i praksis og formelt så ble vi allierte med NATO, vestmaktene og spesielt USA. Og det er det norsk sikkerhetspolitikk har vært bygget på helt siden 1949, da Norge gikk inn i NATO.
Men hva skjer nå? For nå vi igjen på et veldig viktig tidspunkt. Igjen ser det ut som at det norske militæret ikke klar til en større konflikt i Europa, da særlig mot Russland, som på en måte den største trusselen for Norge. Så hvis USA trekker seg ut av Europa, så det ingen europeiske makter som sterke nok til å sikre Norges sikkerhet, og da særlig mot Russland. Så hva skjer nå? Vel, det jo ikke sikkert at NATO går under, men uansett så tror jeg at Norge vil bli nødt til å bruke mer ressurser på forsvaret. Altså bygge opp forsvaret, bruke mer penger på å bygge opp et sterkere norsk forsvar. Vi lever rett og slett i en mye mer komplisert tid nå enn før, som gjør at det nødvendig å ha et sterkere forsvar, også for et lite land som Norge. Og så i tillegg så bør vi sannsynligvis også inngå altså et sterkere forsvarssamarbeid i Norden med Sverige, Finland og Danmark spesielt. Rett og slett på grunn av at disse maktene, de små hver for seg, men sammen så kan vi bygge opp et betydelig forsvar. Og det også mer sannsynlig at disse maktene, altså Norge, Sverige, Finland og Danmark, har mer til felles, og kommer til å fortsette å kunne samarbeide i en veldig lang tidsperiode, et langt tidsperspektiv. Og da det kanskje på tide å bygge opp et sånt nordisk og skandinavisk fellesskap. Men det vil ta noen år. Så vi lever i en mindre trygg tid. Det veldig vanskelig å vite hva som kommer til å skje i fremtiden. NATO ikke dødt ennå. Men uansett så virker det lurt å planlegge for fremtiden. For Norge sin del så det viktig at vi aldri mer får 9. april. Aldri mer 9. april, altså aldri mer bli okkupert av et annet land. Så ja, det var noen tanker om norsk sikkerhetspolitikk, og også et lite historisk perspektiv. Så håper jeg jo selvfølgelig at vi kan fortsette å leve i et trygt og fritt Norge. Ja, det var alt for denne episoden. Kanskje litt mørkere enn andre episoder, men det viktig å snakke om vanskelige ting også. Så håper jeg at dere likte episoden. Greit, det var alt for denne episoden. Ha det bra.